Hjertelig velkommen til Wisdom from North, another conversation. Jeg heter Jannicke, og jeg er på besøk i dag hos Linn Stokke, som sikkert mange av dere kjenner som skuespiller og sanger. Hun var blant annet fast ansatt på Nasjonalteatret fra 1979 til 1998, og hun har skrevet to bøker, blant annet Tanker fra en sorg og en barnebok. Og hun sier på nett sidene hennes at musikken og forfatterskapet hennes beskriver menneskets livsreise. Og det pensler oss litt inn på hva Linn sitt virke er i dag, fordi hun har nemlig tatt en 8 års lang utdannelse innenfor body-mind therapy, med fokus på sjokk- og traumaterapi. Og nå reiser hun rundt og holder foredrag om mindfulness, og det er tema for dagen. Linn, takk for at jeg får komme på besøk, og velkommen til Wisdom from North. Takk for det. Jeg tenker at, ja, at vi går rett på. Mindfulness, det har jo eksistert i mange tusen år. For de som ikke vet hva dette er for noe, kan du prøve å forklare, hva er mindfulness for noe? Ja, det er jo egentlig så er det veldig fint å være veldig enkel når det gjelder det, for det handler om egentlig bare å være til stede i livet, bevisst til stede i livet. Og det er ikke alltid at vi er ordentlig bevisst til stede i livet nå. Vi er veldig mye stresset og på vei et eller annet sted gjennom dagen vår. Og i tillegg så er ofte tankene våre samtidig opptatt med et eller annet fra fortiden, eller en eller annen bekymring for fremtiden, eller planlegging av fremtiden, så vi er egentlig alltid litt grann et annet sted enn akkurat her hvor vi er. Da. Så vi er bare delvis til stede. Så mindfulness handler jo om å bli mer bevisst til stede her hvor vi faktisk er. Og det er en slags teknikk eller som har da eksistert lenge, men som da har begynt å komme mer inn til Vesten nå? Ja, kan du si du øver mindfulness, altså det å være bevisst, da øver du kanskje i hverdagen, altså du har mulighet til å øve det hele tiden egentlig, og bringe mer bevissthet til hvor du er, være litt langsommere, legge litt mer merke til, bli mer oppmerksom på hva som skjer rundt her og i deg selv. Og så øver du deg med å meditere, som er liksom en mer formell praksis da, hvor du setter deg ned og kanskje i begynnelsen bruker litt guidede meditasjoner først, og etter hvert begynner du å mer og mer rotfeste deg i din egen praksis av å meditere. Ja, for jeg har lest litt om dette her, og det er da en mann som heter Jon Kabat-Zinn, som er en professor innenfor medisin, og startet et sånt stresssenter for 30 år siden. Og du har visstnok gått i lære hos han? Ja, blant annet. Jeg har jo holdt på med dette i veldig mange år. Så det, akkurat den delen med mindfulness er jo det som jeg egentlig har holdt på med i 20 år. Da. Men jeg har også studert med Jon Kabat-Zinn, blant annet. Så, og han har jo på en måte vært den som har vært brobyggeren fra at mindfulness bare var noe for spesielt interesserte eller buddhister, eller til å bli noe for, som nå er på full fart på veien i enkelte skoler i Amerika, det er bare i sykehus, i bedrifter. Google kom jo ut med en bok i 2011 som heter Search Inside Yourself. Kaller det «The unexpected path to achieving happiness and success and world peace». Så de har jo laget et eget institutt hvor de nå lærer opp sine i mindfulness. Ja, for det kommer jo mer og mer, og han, Jon Kabat-Zinn, han sa blant annet at vi ser alltid til Østen for visdommen. Der er det det magiske, men visdommen er jo inni oss. Inni oss her i Vesten også. Og det er derfor han sier det resonerer med flere og flere av oss. Men hvordan kan vi komme inn i mindfulness på en måte når det er så mye som skjer rundt oss, og disse appene og mobilene og alt mulig? Hvordan begynner vi? Ja, for det første så er det jo å begynne å legge merke til at man faktisk er litt stresset og distrahert, og at det er veldig mye som skjer, og det plinger, og det er Instagrammer, og det er veldig mye som skjer, og at kvaliteten på vår oppmerksomhet blir ikke så god når vi er omgitt av så mye distraksjoner. Så det at man begynner å legge merke til det, og kanskje dropper en del av de tingene på tider hvor man virkelig vil fordype seg og jobbe, så kan man legge merke til at man jobber mye, mye bedre, for eksempel. Når du er til stede? Ja.
Når du til stede, så jobber du mye bedre. Men det klart, hjernen vår den kan bare fokusere på én ting av gangen, så når vi hele tiden holder på med, hvis du sitter og arbeider for eksempel da, og har en radio på samtidig, så faktisk hjernen din delvis opptatt med noe annet. Så evnen din til å ordentlig fordype seg vil jo da ikke være der. Så det å lage sånn gode arbeidsrutiner for eksempel er jo kjempeviktig. En annen ting, jeg driver jo og reiser rundt og var akkurat i Haugesund på søndag med noen kvinner der. Og det man liksom, jeg tror noe av det viktigste er at vi må lære det å stoppe opp og ta en pause. Det trenger ikke, for noen kan dette med meditasjon være liksom litt for mye og litt for stille. Men bare det å gjøre det der enkle stoppen i hverdagen, ta en pause, kjenne etter hvor man er hen, legge merke til hvor man er hen, og hvem man er sammen med, kan være en veldig bra start. Være litt langsommere, gi seg selv litt mer tid, for da, vi frykter jo da at da får vi ikke nok gjort, men erfaringen min er at jeg får mye, mye mer gjort, på en mye bedre måte. Så vi må våge det. Men hva man er en litt sånn som meg som har masse bobler i blodet og trenger på en måte å gjøre noe, eller så mister jeg energi. Hvordan kan jeg gå frem på en måte når langsommere blir litt for langsomt, ikke sant? At man ikke klarer å sitte stille da. Ja. Og da, det er veldig mange som har det sånn, som er veldig aktive og har en veldig aktiv hjerne hvor det surrer og går veldig mye ting hele tiden. Så da tror jeg på en dråpe av gangen er veldig fint, så man får en god erfaring, sånn at man ikke liksom stuper ut i noe som blir veldig uhåndterbart. Men nettopp bare å se at det bringer litt mer oppmerksomhet inn akkurat nå. Hva betyr det? Være litt langsommere når jeg gjør den oppgaven jeg skal gjøre i dag. Og så bare legge merke til forskjellen. Det kan være en veldig god start. Men hvordan blir du oppmerksom? Hvordan gjør du det? Det er jo tanker i hodet hele tiden. Ja. Og det er godt observert. Veldig bra start, det der. For det er, jeg har fått med meg såpass. Ja, og det er nemlig det det er. Tankene, de er der. De kommer og går, og det handler ikke om å stoppe og tenke. Men det handler om at vi ikke gir all vår oppmerksomhet til tankene. Men legge merke til mer sanselig hva som også er her, her og nå. Vi kan ta et eksempel. For eksempel da, hvis du skulle vaske opp, da, sånn, og du er skikkelig opptatt av problemer og tanker og fortid og fremtid og musikk og alt dette som foregår, så er det klart at når du står og vasker opp, da, så hvis det er noe som har gått i stykker, et glass for eksempel, så kan det være mer sannsynlig at du kanskje skjærer deg på det når du vasker opp, for du er jo ikke helt til stede. Så la oss si at du står og vasker opp og tilbyr det å vaske opp hele din oppmerksomhet akkurat nå. Da vil du kjenne vannet som renner over hendene. Kanskje er det veldig behagelig temperatur. Lyden av det er kanskje også veldig godt. Og formene på det du tar på. Kanskje hører du til og med fuglene ute samtidig. Så kan du si hele livsopplevelsen er jo noe helt annet. Og det viser seg at denne måten da å leve på da, hvor vi ikke er fiksert på tanken hele tiden, det gjør oss jo mye mer i stand til å løse problemer når vi først setter oss ned med problemer eller utfordringer da. Så noe av poenget er å være til stede her og nå. Men hva med å drømme på en måte om fremtiden, eller gå og mimre om fortiden, er ikke det bra på en måte? Vi distraherer oss jo veldig ofte vekk fra øyeblikket på ulike måter. Så har vi jo sånne favorittdistraksjoner, og en av dem er jo faktisk å drømme. Det å legge merke til det, at nå er jeg der. For da vil man også bli mer orientert om hvor man er hen. Ikke sant? At nå er jeg mer i den gode drømmesettingen.
Og så bringe seg selv tilbake da, til hvordan er det her hvor jeg er. Så at vi mer og mer kan finne tryggheten og stimulien og gleden her hvor vi faktisk er. Her hvor vi tilbringer livet. Men hva om nuet er såpass vanskelig å takle at du ikke vil være der? For jeg innbiller meg at det er veldig mange som nettopp flykter fra nuet fordi at det er så vanskelig. Ja, det er veldig, veldig vanlig. Så det er mange gode grunner for å ikke være her. Men det er klart at når vi flykter fra nuet og det som er vanskelig, så flykter vi også fra det som er veldig godt. Det å kunne føle hele spekteret av det å være menneske. Så det å litt etter litt begynne å anamme hvordan det er faktisk å være her, at det er faktisk ikke så verst. Og kanskje begynne med å anamme alt det gode som faktisk er her. Hva sa du? Namme? Å anamme, og kjenne og sanse det som faktisk er godt her først, ikke sant? Sånn at man bygger opp en tillit til at det å være her, hvor vi er, er også fylt med veldig mye godt. Men livet er jo... vi flykter jo mange ganger for liv for å, på en måte å manøvrere og håndtere det, ikke sant? Men livet er jo... Livet er som det er ups and downs, og det er det for alle, ikke sant? Men, og vi kan distrahere oss vekk. Og det kan være viktig å kunne, iblant, distrahere seg vekk. Men det å kunne leve i full kapasitet med livet, det er å leve med det her hvor det er. Og da tror jeg vi blir aller mest lykkelige. La oss si du er tatt av en sjalusi, da. Hjelper det da å være til stede i det? Er det sånn du skal på en måte håndtere det i forhold til mindfulness? Fordi du kan jo ikke, du kjenner deg sjalu, du kan jo ikke fjerne den. Ja, jeg har... Jeg tror på å utvikle mindfulness er på mange måter å være oppmerksom til stede. Oppmerksom og ikke dømmende til stede. Og i det øyeblikket man bruker de ordene, så er det liksom litt rom, ikke sant, til undring, og en rom til nysgjerrighet. Og når vi har det med oss selv, da, så blir ikke ting så vanskelige. Da er det liksom litt mer plass mellom de vanskelige følelsene hos. Så for eksempel å være sjalu, så kan man også undre seg på hvordan det føles. Og, ikke sant? Og da skjer det noe mer livgivende i det. Og da er det ikke sikkert at det er så farlig å være sjalu. Ja, så du ser det litt utenifra? Du kan på en måte... jeg tror det, man må være villig til å se det sånn som det er. Jeg er sjalu, og jeg er kanskje veldig og jeg kjenner masse følelser rundt det. Da er man liksom veldig ærlig med det, ikke sant? I stedet for å late som at det er noe annet enn det der, ikke sant? Og så kan man tilby det en slags undring. Så det handler ikke om å egentlig... distansere seg fra det, men det handler om å utvikle en evne til å kunne være med det på en ikke-dømmende måte. Være med livet og seg selv. Det er jo veldig fint, fordi det betyr jo at du ikke dømmer deg selv. At du aksepterer faktisk den sjalusien og de vonde følelsene. Ja. Er ikke det flott da? Det er jo på en måte en sånn kultivering av compassion, av selv hva heter det på norsk? Selvmedfølelse. Og et godt, stort hjerte for seg selv. Da. Så kan du si, når du praktiserer mindfulness, så vil du også utvikle et større og større hjerte. Fordi man jo også ser at man trenger det for seg selv også. Hvordan bruker du det i din hverdag? Er det sånn at du tenker på det hele tiden? Eller du skal jo ikke tenke på det, men klarer du å praktisere det hele dagen? Det handler jo om på en måte etter hvert så lever du på en litt annen måte. Jeg tror nok at jeg mer levde fra tanke til tanke før, mens jeg nå lever på en mye, fra et mye roligere sted i meg. Jeg legger merke til at tanker kan komme og gå. Men jeg er mye mer her til stede. Så jeg holder jo ikke på med så veldig mye ting. Jeg er ikke så mye oppe i mye drama lenger. Livet blir jo mye mer ordinært. Jeg finner veldig mye glede i det ordinære.
Så det har endret seg veldig, og det er klart det har påvirket også alle deler av livet. Det påvirker alle deler av livet, for det påvirker jo evnen til å ta beslutninger, gode beslutninger for seg selv på en helt annen måte. Det er klart, når man er virkelig er til stede her man er, så kan man jo også se hva som er her, og man kan støtte seg selv hvis man trenger det, man spiser annerledes kanskje, fordi man nå er i kontakt med seg selv, så man faktisk opplever det med spising for eksempel på en annen måte, eller relasjoner. Så mindfulness er noe som påvirker alle. Det er en enkel ting som påvirker alle aspekter av livet. Hvor lenge har du jobbet med dette her? Jeg har jo holdt på med dette i 20 år pluss. Brukte du det også på scenen når du var skuespiller? Jeg var nok ikke klar over hvordan jeg brukte det, men jeg har alltid vært så opptatt av tilstedeværelse. Så det er klart at å stå på scenen har jo vært en sånn bootcamp i det, om å være her hvor jeg er, ikke sant? Sånn sett så gir jo det mening. Sånn kroppslivmessig og helsemessig, har du følt noen at det har gjort noe med kroppen din også, fysisk, å være mer til stede? Absolutt, fordi at når jeg er mer tilstedeværende i eget liv, så er jeg på en måte i førersetet, og det er klart at det er veldig beroligende for kroppen min. At hun ikke er et annet sted enn her. Så kan du si evnen til å ta gode beslutninger, se an mennesker, ikke sant, å være mye mer streetwise i forhold til livet mitt, og det er noe jeg prøver å lære datteren min også nå, ikke sant, som det er jo mye mer til stede når vi er orientert her hvor vi er, så det er liksom, det er ikke det at det bare gir fred, for det er ikke en sånn type fred, det gir en type fred hvor du blir veldig responsiv til livet, og det liker jeg veldig godt, så det er klart at det, og jeg har følt det på kroppen min at det, de tingene, de endringene jeg har gjort, har jo vært veldig støttende for meg. Måten jeg da, ja, man på en måte kommer jo mye dypere kontakt med seg selv og hva man egentlig har behov for, så den type trening jeg gjør føles mye mer i harmoni med det som jeg egentlig trenger. Jeg er ikke lenger sånn som må løpe en time på løpemaskinen fordi klokken sier det, ikke sant, for det er forskjell på det. Jeg begynner å løpe på joggemaskinen, for å ta et sånt allment eksempel. Og så kjenner jeg til faktisk hvordan kroppen min har det, og noen ganger så vil det si at den er ikke faktisk, det er ikke, den skal ikke løpe en time i dag. Men noen ganger så er det sånn at den kan løpe mye lenger, og da blir jeg også overrasket. Så det er liksom en annen type kommunikasjon da, som blir litt mer, ja, jeg synes jo den er litt mer vennlig med meg selv. Ja, men det føles så godt og hyggelig å være vennlig mot seg selv. Ja, men det er jo det som vi, jeg tror det at det er en av de tingene som vi har ignorerer først. Det er egentlig sant vennskap med oss selv. Hva er det? Hva er det å ha et dypt vennskap med seg selv? For det tror vi alle har lyst på, dype vennskap, på dype, å føle dyp samhørighet med andre. Så hvordan er det i eget liv, og hva vil det si? Det tror jeg er veldig godt å kunne reflektere litt over. Men la oss si man har et tøft forhold til seg selv. Man er ikke så glad i seg selv. Det er jo mange mennesker som opplever det, og ikke har begynt på selvutvikling. Og da å sette seg ned, og så blir det stille, så kjenner man kanskje at da kommer trollene opp, ikke sant? Og de er så vonde at man egentlig vil bare, nei, vil ikke gå der. For jeg vet at mindfulness har mye med stillhet å gjøre, men kanskje den stillheten nettopp ikke er stillhet, ikke sant? Det er bare, da kommer det virkelig opp. Er dette noe man må igjennom? Altså, mindfulness er jo, har jo så utrolig mye, det er jo veien videre på mange måter da. Så det at man, hvis man ikke har lyst til å fortsette å løpe hele livet da, for til slutt så blir det jo på en måte, dette er jo noe, for det første så vil jeg si til alle de som har det sånn at det er velkommen til resten av verden, for det er jo sånn de fleste har det. Og det er jo derfor det er utfordrende å undervise i mindfulness også, fordi at det er jo nettopp det at det er også denne invitasjonen til å komme oss i kontakt med seg selv på en ny og dypere måte. Og da er det også de tingene som har hindret en, og det kan være problematiske ting. Men man trenger jo ikke ta alt på en gang. Det er noe med vennligheten også igjen. Bare med å ta en dråpe.
Hva med å ta, og det er nok. Hva med å ta ett minutt? Og det kan ha så mye å si, for da får man en god erfaring. Og for noen så kan det være mye bedre å starte med å bare ta avslapningsøvelser og begynne å stresse mer ned og sånn. Man trenger liksom ikke å gyve løs på. Alle har jo ting, spenninger innvendig som har gått av å bli møtt på et eller annet tidspunkt med en vennlig sinn og i varsom porsjonering. Jeg synes det er så fascinerende, fordi på en måte så kommer jo dette mer nå fra Østen, disse teknikkene. På en annen side så er det jo mye mer teknologi og sånn, så det er som det kommer sånn to energier fra to forskjellige steder. Det blir mer og mer å være opptatt av, og så kommer det mer og mer meditasjon inn nå. For nå begynner jo ledere, finansledere også meditere, så det er jo kanskje en reaksjon som skjer da. Jeg tror vi trenger oss selv. Jeg tror det, og jeg tror liksom av alt det jeg har sett, altså, og det var nok derfor jeg ble interessert. Jeg tror jeg ble interessert i dette da jeg var liten, for jeg kunne ikke skjønne. Jeg var liksom det undrende blikket i familien på en måte. Hvorfor er verden sånn, og hvorfor er man i så mye konflikter, og det var indre konflikter og ytre, og folk stresser mye, og det var liksom veldig mye av det. Og for meg så var det at man har mistet den her dypere kontakten med oss selv, med vår egen kapasitet til vennlighet, til samhørighet. Og når vi da begynner å komme i kontakt med det igjen, så skjer et skifte. Og det som skjer da, er jo det som også Google ser, at man blir jo faktisk mye mer produktiv. Man får mye bedre resultater. I tillegg til alt det gjør for helsen vår, for der har man jo veldig mye forskning å hvile seg på. Man vet jo nå at det er jo immunstyrkene, det kan endre mønstrene våre i hjernen, det er selvtillit, det er masse. Man heler fortere i helingsprosessen når man er syk. Masse forskning på det. Ja, blant annet så er det en forsker, professor i Oxford Mindful Center, som Mark Williams, som sier at det har like stor effekt som antidepressiva. Mm. Altså, det har gjort mye forskning på dette her. Og det er jo helt utrolig. Mm. Tenk om vi kunne slutte å spise sånne piller. Ja, og det er jo, som du ser nå, så er det jo økende, ikke sant? Det er jo, hva de sa forrige uke, 1 av 3 unge faller av skolen, ikke sant? Og trenger mer og mer mental hjelp. Og det er klart det at hvis man ved dette, som er jo, det er gratis, det er tilgjengelig når som helst, ikke sant? Det er bare det at vi må gjøre det, det er det eneste. Og det å kunne få muligheten til å bruke det, så betyr det jo også at du setter deg selv i førersetet av eget liv, og ikke at du er avhengig av en pille. Så du lærer deg å selvregulere selv nervesystemet, for nervesystemet, det er som det er. Ja, noen har litt skjørere enn andre, men det at man lærer seg selv hvordan man skal selvregulere nervesystemet, betyr jo at man kommer i en egen kraft på en helt ny måte, og kan også leve det liv man har lyst til å leve, for man vet hvordan man skal ta hånd om seg selv. Så både for depresjoner og angst og... Ja, fordi det vil si at når du begynner å praktisere dette her, så begynner du å kjenne deg selv bedre og bedre, så du på en måte kan styre ting litt mer, eller... Ja, kan du si hvis du er veldig oppskjøttet over noe, så begynner du etter hvert å få mer fleksibilitet i nervesystemet, sånn at det fortere roer seg ned. Du vet mye mer hvordan du skal selv få roet deg og hjulpet deg selv, ikke sant? For du har blitt mer oppmerksom på disse tingene. Så det er jo på mange måter å komme tilbake i egen kraft, og at det er ikke noen andre utenfor en selv som trenger å gi det til en. Men det kan være at i en fase kan det være bra hvis man trenger det, og har støtte hvis man føler for det. Hvis man jobber med dype traumer eller sånne ting, så er det kanskje det man opplever. Ja, jeg trenger det i tillegg. Trenger jeg kanskje en terapeut, eller ikke sant? Ja, jeg så et program med deg på NRK underveis, veldig fint program, hvor du fortalte at du hadde vært i USA med datteren din, og så hadde du vært på et senter, og der snakket vi om at de fleste som var syke i verden var de unge. Og det synes jeg var så vondt å høre. Ja, det synes vi også. Det var veldig sånn... For det,
det sier jo litt om denne mindlessnessen da, som foregår, ikke sant? Mm. Og det betyr jo at de yngste skuddene på stammen vår begynner å bli svakere. Det er liksom sånn, det er sånn, wow. Vi blir skikkelig sånn. Og for henne var det også en veldig inspirasjon, for da fikk jo hun, hun brakte jo mye mer bevissthet til sitt liv da, faktisk ved den opplysningen. Og det er jo litt vår oppgave da, som voksne, å lære barna dette her, og ungdommen, i stedet for å jage dem opp med alt de skal ha av duppeditter. Ja. Det er jo det. Det er et ansvar. Men saken er at vi må gjøre det selv. Mm. Vi må gjøre det selv. Og, jeg tror, og det er min erfaring, sånn, så datteren min har vært en fin lærer for meg, fordi jeg kan si, man kan si, du vet, det er sånn hode som snakker til et annet hode. Det er liksom, ja, det er veldig fint, men det er noe annet når du får en egen erfaring. Du må ha den egne erfaringen. Og det er det hun fikk. Så vi dro på denne turen som vi snakket om, ikke sant? Og hun fikk en ny erfaring med hvordan det er når hun kunne spise det som var faktisk bra for seg. Ikke hadde alt datan rundt seg. Altså, vi gjorde jo dette forsøket da. Men med den erfaringen, så har det endret seg. For da har hun hatt en egen erfaring. Og jeg tror det også er det som skjer med mindfulness. Hvis du skal jobbe med det, så må du på en måte legge merke til din, du må ha din egen erfaring, og så begynner den å vokse, og så begynner livet ditt å bli mer og mer preget av mindfulness og bevissthet, vennlighet for deg selv. Det er sånn. Hvordan er tilbakemeldingene på kurs du har og sånn? Veldig, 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 veldig hyggelig. Jeg synes jo det er fantastisk. Jeg møter jo utrolig mye inspirerende, flotte mennesker som er villige til å åpne seg for dette og få erfaring og bruke det i eget liv. Da. Mm. Så det har vært bare kjempe, kjempe positivt. Merker du at det er flere og flere som inviterer deg på foredrag, og at det er litt flere arenaer også som er åpne for dette her? Ja, det gjør jeg. Og jeg kan du si, jeg har jo foredrag og dagskurs fra alt fra, alt fra voldtektssenteret til skoleledere, til kvinnegrupper. Så det er liksom, det viser jo at det er både bedrifter der, det er liksom innenfor alle sjangerer, fordi det er en ting som mindfulness handler om en ting, og så kan jeg på en måte tune det inn til akkurat den gruppen, liksom, så de kjenner at det er passe for dem, men det er jo en ting som vi gjør, og det er å bringe mer bevissthet og hvordan man faktisk praktiserer det, og få en erfaring da. Så via kursdagen så får man liksom en god start til å kunne begynne det selv. Så jeg har laget en CD som er en hjelper på dette da. Ja, for du synger fremdeles også. Ja, men denne CD-en er ikke sang. Det er faktisk hvordan man lett kan, det er guidede øvelser. Så for alle som har mye prat oppi hodet sitt hele tiden, så kan det være en veldig fin start å gjøre det på en enkel måte. Og de kan man finne på nettsiden din da, eller? Det skal være der. Nå er det så ferskt. Du fikk det ferske ekstra. Det ligger der borte. Det skal være på nettsiden min etter hvert, ja. Hva betyr musikk for deg? Musikk betyr masse. Det er jo for det første kanskje aller mest, fordi at musikk setter meg i kontakt med min levenhet, noe veldig dypt i meg selv. Så når jeg sitter ved piano, når jeg synger, så gjør det veldig mye personlig for meg. Men også så har jeg hatt glede av å synge mye, og jeg liker å opptre med sang og bruke det også. Det husker jeg, det var en sånn coach som Sonja Choquet sa, at det er veldig viktig å fore seg en del med live entertainment, og ikke bare TV. For det er noe med den tilstedeværelsen som er livsgivende da, når sal og scene møtes. Det synes jeg var veldig fint beskrevet. Og jeg tror kanskje det er det viktigste vi gir, ja. Det er vår fullstendige tilstedeværelse da. Så Tusen takk. Er det noe mer du har lyst til å avslutte med som vi ikke har dekket? Mindfulness er jo utrolig stort tema, så vi touchet det bare litt på det. Det er jo, man kan starte med det, og så tror jeg man kan gå dypere og dypere egentlig. Det er helt riktig. Man på en måte starter kanskje med litt, fordi man har
lyst til å kanskje mestre stress litt mer og bli litt mer avslappet, og så går man dypere og ender, og det er jo veldig flott. Jo mer man arbeider med det, jo bedre blir det, så det er veldig verdt det. Men jeg hadde egentlig lyst til å avslutte med en ting, mm-hmm. sånn spontant. Og det at jeg så et program om Moder Teresa. Mm-hmm. Det var et par uker siden. Og hun var jo en som gjorde utrolig mye bra for veldig mange mennesker, ikke sant? Men hun selv var veldig ulykkelig. Og hun selv døde, følte seg veldig atskilt fra sammenhengen og samhørighet med kjærlighet, egentlig. Og for meg så ble det veldig sånn bilde på det, at jeg tror vår største blind spot, da. Det vi ser aller minst, det er kanskje oss selv. Og vår egen iboende evne til nettopp, vår egen iboende godhet. Medmenneskelighet og evne til å føle samhørighet, det tror jeg er det vi kanskje ser aller minst. Og der tror jeg det er mye potensial hvis man hadde satt seg litt i randet med seg selv og ja, bare brakt litt mindfulness til egen godhet. Mm. Så fint. Jeg blir helt rolig av å sitte her med deg. Jeg var litt stresset når jeg kom, men nå er jeg helt i zen. Tusen takk og lykke til med foredrag og sang og alt som du holder på med. Veldig hyggelig at du kom og ville snakke om mindfulness. Og takk for at dere så på, og følg med på nettsiden min. Jeg legger stadig ut nye videoer. Ha det bra!